Hei alle sammen, og velkommen til webinar. Jeg heter Markus, jeg jobber i AGS IT-partner, og for de som ikke har vært med oss før på webinar, så tar jeg bare sånn veldig kort introduksjon om oss og meg. Vi er over 40 år gamle, så vi har vært med i game en stund. Vi har kontorer i Oslo, Vestfold, Bergen, og vi er jo da sertifiserte Microsoft-partnere som vi står veldig høyt på, og vi er over 40 ansatte her i dag. Vår ideologi er jo å være en one-stop-shop for IT-tjenester og drift for våre kunder. Men i dag har vi med oss Barney fra Logitech. God morgen. Hei, og vi skal jo snakke om et nytt produkt som dere lanserte for ikke så lenge siden. Ja. Og det er jo kanskje et av de også gamle produktene som har vært mest solgt. Ja. Så kan ikke du ta en rask introduksjon av deg selv, og Ja. så tenker jeg bare at vi bare hopper rett i det. Barney Livermore heter jeg. Jeg jobber på Logitech. Jeg har vært ansvarlig for Mobit hos Logitech i mange år, siden Mobit har begynt i hvert fall. Jeg jobbet i Logitech i over 8 år nå. Vi har levert noe enkelte videokonferanseutstyr over de årene, og nå ting blir mer spennende i forhold til teknologi, forventninger og muligheter. Og i dag har jeg en overtakeren, kan vi si, av en veldig, veldig suksessfull og bra produkt. Maskinen vi viser her, den er et produkt vi lanserte lenge siden nå, i forhold til IT, det var 2017. Den enheten her solgte over 1 million enheter i verden, og 12% av det tallet kom i Norden. Så jeg er veldig godt kjent med det produktet her i Norden i forhold til møterom. Det lyktes veldig, for det var enkelt, det var lett å bruke og lett å sette opp. Ja, for det har jo skjedd en del på møteromshverdagen siden 2017 når den har blitt lansert. Det har skjedd veldig mye. Ikke minst i forhold til hvordan vi jobber, hvor vi jobber fra. Små møterom var det mange av de, og folk skal forvente nå en veldig enkelt mulighet å starte et møte, og det klarte vi å levere i 2017. Men nå, med de 2 tingene jeg viser nå på skjermen, forventer vi mye mer. Og med AI-kapabilitet med sin egen OS kan Logitech sin Meetup 2 levere mye mer i forhold til mulighetene og teknologi i kamera og lyd. Bærekrafthet også var veldig, veldig viktig. Det var litt lite fokus på det 7 år siden. Men nå har vi et produkt som er 100% karbonneutral og lages over 60% av det nye produktet Meetup 2 lages over 60% med gjenvunnet forbrukerplast. Ja. Gå på litt videre. Så ser litt på Meetup 2. Samme størrelse, samme tanken i forhold til enkelhet og oppsett. Så har vi 2 typer muligheter. Man kan komme i gang og bruke produktet som Bring Your Own Device, BYOD, som vi skriver her. Kan du se i bildet her, der har vi en USB-C, en stykk USB-C kobling som man kan ta PC-en sin uten noe ekstra driver, uten noe ekstra bokser eller dings på bordet. Plugge inn egen PC og komme i gang med en gang i møte, eller for å presentere i det lille møterom. Og det er jo det som Meetup kanskje er mest kjent for, det å være den enkle BYOD-løsningen. Det kan du kjøre både mikrofon og skjermen og kamera over en enkel USB-kabel. Det er jo helt glimrende for de minste møterommene. Ja. Og så når man i gamle dager kan man ha en sånn løsning, men der må man få spesielt bygget et system som bare den USB-C, der må du ha noe spesielt drivere. Men her er det bare å kjøpe den ekstra kabel fra Logitech, så er du godt i gang med en kobling. Og en mulighet også kan man ha en PC-basert Teams Room, Zoom Room eller Google Meet Room. Men i dag så vi fokuserer på hva Meetup 2 skal levere som en Bring Your Own Device standalone enhet. Sertifisert fungerer med de viktige merkene ute i verden i forhold til møterom. Microsoft har mestermarked her i Norge, men også Zoom og Google Meet. Som nevnet, CollabOS og Logitech sin OS. Det er en PC som sitter inne i Meetup 2. Det er en stor fremskritt.
Det hadde vi ikke i den første meetup. Den første meetup var en accessory. Mikrofon, kamera og høyttaler. Ja. Nå skal vi levere mye mer i forhold til teknologi og det som mulig gjennom den Collab OS, Logitech sin egen OS som sitter i Meetup 2. Snakker vi om Right Sight og Right Sound, det rett og slett et smart device og hvordan vi bruker den OS-en for å levere mer muligheter og innfri forventninger i forhold til lyd og bilde. Ja. Men den ser jo veldig bra ut, altså det vi har sett nå. Men skal vi ta en liten runde på de funksjonene som nå kommer på Meetup 2 kontra hva som var gamle Meetup? For at det har jo skjedd veldig mye, som jeg sa sist, siden den ble lansert i 2017. Vi har lært veldig mye. Vi har vært heldige nok å ha så mange mennesker som har investert i ikke bare den produkten, men alle våre andre produkter på Ultimetro. Og det har vi skjønt at kanskje vi kunne gjort den tilbake i 2017 og ditten og datten tilbake i 2017. Så alle de ting vi har lært over å dekke så mange millioner metro, har vi nå kunnet sette inn til dette produktet. Og det blir software og så hardware installasjonsmuligheter som vi skal se over de neste minuttene nå. Det skal vise nå noen features i forhold til kamera. Og disse features jo en del av de aller største, aller siste, aller dyreste produkter fra Logitech som tar seg av de mest avanserte og største møterom. Men nå kan den teknologien og de mulighetene nå oppleves i Meetup 2 også som en liten bring your own device oppsett. Her snakker vi om noen som heter Group View. Veldig enkelt. Vi ser hvor mange mennesker sitter i rom. Finner frem 1, 2, 5 mennesker, så blir det en liten framing av de mennesker som sitter i rommet der. Speaker View. Det skjer det at et person i rommet snakker og begynner å holde en ganske lang tale. Det fokuserer vi på den personen, zoomer inn på den, og det en liten bilde av resten av gjengen nederst på skjermen. Så vi kan se de reaksjonene og skjønne at det jo flere mennesker i det rommet. Grid View. Da har du mulighet å fokusere kun på de 3-4 mennesker som sitter i rommet. Der får vi ut kaffekopp, frisk luft, vegger og så videre. Og det kun, som du ser i bildet, det kun de mennesker som har den interaksjonen gjennom møtet som vi har fokus på. Ja, det de som aktivt har en samtale eller prater i møtet, de får en sånn egen grid. Riktig. Alle i rommet her får egen grid. Men alt som ikke har gardiner, lys, kaffekopp på PC, det ute bildet. Det kun de mennesker som har fokus her. Camera Zone mer og mer viktig. Du ser det lille røde merket på han som står i bakkant her, ja. Så har vi Logitech Meetup 2 jo laget for små huddle rooms. Mange av disse små rommene jo utstyrt med glassvegg. Kjempegøy for kamerateknologi som jo bygget for å plukke opp folk, mennesker og bevegelse. Her har vi et glassvegg. Det noen utenfor det rommet som beveger seg. Teknologi jo bygget for å plukke opp den personen som står og lager kaffe eller prater på telefonen eller snakker med kompisen sin utenfor rommet. Vi trenger ikke å ha han i en grid view. Vi trenger ikke å zoome inn på han og inkludere han i møtet. Så enkeltvis så forteller vi systemet at teknologi skal slutte å plukke folk opp da den veggen på plass. Og der har vi en camera zone. En av de mange avanserte tingene vi har nå som en fordel av i Meetup 2. Litt over til lyd. Lyd inn og lyd ut, men mest lyd inn. Mikrofonene over de siste 7 år har avansert seg, slik at vi kan nå ha mer bedre mikrofonteknologi inn i Meetup 2 enn vi opplevde med Meetup 1. Det vi veldig glad for. Voice equalization, for å få det beste ut av hver eneste stemme. Det betyr folk relativt langt under, relativt nær, skal få det samme kvalitet. Noise suppression, ting som ikke stemme, skal kuttes ut av møtet vårt.
noen som må sende en e-post, noen som ser på et papir, noen som løfter og putter ned en kaffekopp, noen som uheldig nok å treffe knærne sin på på stolpen under våre. Det har det vondt å banne, vi kan ikke hjelpe så mye med det. Nei. Men alle ulyder som ikke har stemme, det skal settes ut. Det lenge siden nå, for eksempel, jeg hørte en politibil gå forbi et møte. Ja. Echo suppression også, om vi har et sted som bygget av glass, så hvis man kan kjenne litt til akustikk, ikke bra om vi skal ha det best mulig lyd. Ja. Men det jo praktisk å ha glassmøterom. Folk kan se hvem og hva skjer inne i det rommet, og vi kan se om det rommet opptatt eller ikke. Og det inkluderende for alle andre kontor. Så det ikke noe vi kommer under, så har Logitech jobbet veldig med på echo suppression på grunn av den akustikksituasjonen i det mest små glassmøterom som vi opplever i dag. Det var en teknologi som ble satt ut på våre største møterommene tidligere i år, og da kan vi dra fordel av den teknologien, den forbedring i Meetup 2 på grunn av den OS og lille PC som sitter inne i Meetup 2. Partner integrations, remote management. Fordi Meetup 2 har sin egen PC, så kan den settes online, og det kan IT-avdeling i din bedrift eller Mobit, Mobit AGS, der kan det overvåke og se på situasjonen i det møterom. Må vi oppgradere firmware? Har vi en issue? Kan vi telle antall mennesker som i rommet, for eksempel? Alle de mulighetene vi vil dra nytte av det, og der kan vi dra nytte av den på Meetup 2. Det jo sånne ting som helt gull for oss, som har veldig mange møterom ute hos kundene. Det å ha muligheten til å koble dette sammen opp til en skyløsning som gjør at vi kan hjelpe til remote, det jo helt gull verdt. Ja. Og der kan vi ta det ansvaret for å ha ting oppdatert og ting fungerer der ute, uten å måtte være helt unødvendig å være ute på site hver gang. Ja. Neste noe jeg tok på litt før, men det single cable. Single cable USB-C på bring your own device. Mye engelsk, mange ord, men egentlig bare én ting du skal gjøre for å starte et møte. Ta PC-en din, plugge en USB-C-kabel inn, og that's it. Good to go. Hvor lange blir disse kablene? En kabel 5 meter. Dette en Huddle Room-produkt. Ja. Så den skal dekke det vi trenger. Alltid muligheten å plugge inn eller utvide, men egentlig for et rom med 4 til 6 mennesker, den 5 meter kabel skal... Det holder til midten av bordet, liksom. Ja. Ingen behov for drivere, ingen behov for å vente for spesiell kabling. PC og Meetup 2 skjønner hverandre, grunnet OS-en i Meetup 2. Man kan komme i gang med en gang og kjøre den møte eller den presentasjonen man vil kjøre. Og digital signage. Rett og slett at man drar nytte av Meetup 2 sin innbygger-PC, kan du velge, laste inn en app og velge en bakgrunnsbilde på skjermen hvor det ikke i bruk. Enkelt og greit i disse dagene, men i mange år med Meetup 1 hadde vi ikke den muligheten, fordi Meetup 1 hadde ikke noe PC på seg. AppSpace, Zoom og Teams av de mulighetene, av de appene eller programvarene som gjør det mulig, tror jeg. Nå går vi over til sånn mindre teknologi og mindre IT-fokusert, men igjen med den thoughtfully designed multi-mount, om vi ser de store fremskritt i forhold til muligheten og oppsett på Meetup 2 i forhold til den første Meetup. Dere som har satt opp Meetup 2, jobbet med det, skal se de store forskjellene i de 7 år av lærdom, opplevelse, erfaring som vi har hatt i møterom. Den multi-mount, den kommer i boksen, den jo en del av Meetup 2. Det gir deg flere muligheter i forhold til hvordan man skal sette opp et Meetup 2 i et liten møterom. Nå settes det på bord, sånn. En liten flip foran, så du kan vinke det opp hvis du vil. Settes på en hylle eller møble i møterom.
Den har en stor webcam-klipp-system, man kan kalle det. Litt samme som de som du bare klipser på toppen av vanlig PC-skjermen din, liksom. Ja. Sitter helt fint, så lenge det ikke er jordskjelv, så kan det gå helt fint. Ja. Det skal sitte på skjermen i møterom. Den delen jeg viste 2-3 slides siden, den kan flippes ut, vinkles på en måte, og der kan du skruve Meetup 2 inntil veggen. Tripod under har du mulighet å skru inn en tripod på universal fotografi-vits. Ja, de vanlige skrufestene til tripoder. Den er laget for den. Gamle Meetup hadde en TV-mount. Har du en TV-mount fra en gamle Meetup, kan du bare bruke den på Meetup 2. Ja, det gjør det jo veldig enkelt å oppgradere fra gamle Meetup til nye, da. Veldig betydelig. Ja. Og så har vi cable management, som vi har lært med Rally Bar-familien. Vi tar kablene, vi legger dem inn på en måte flat bakerst i enheten. Og da lukker vi opp. Der kan du montere Meetup 2 rett mot veggen. Meetup 1, alt gikk inn på en 90 graders vinkel. Ja, så det sto rett bakover mot veggen. Der måtte du ha 4 centimeter. Fra veggen, stemmer det. Det er ting du lærer når du er heldig nok å utstyre så mange verktøy. Og det har vi kommet med nå. Manual privacy shutter. Det er et krav i mange steder. Vi skal kunne dekke over kamera. Det kan vi gjøre med en manual klipp som vi ser i bildet nå. Det er bare den lille spaken på toppen der. Ja. Easy management. Litt dypere nå om det er inntil management overvåking på nett. For IT, for IT-avdelingen i din bedrift. For eksempel har du en Ethernet-kabel, du kan plugge den rett inn til internett, og du kan også få Meetup 2 online via Wi-Fi. Det betyr det kan brukes med Logitech Sync, Logitech Essentials servicepakke. Kan du begynne å se Du kan se om du kan få en e-post for eksempel om rommet er opp eller ned. Eller kan du logge inn og se hvilken status rommet har. Ja. Og det er jo Sync som er denne management-appen, ikke sant? Ja. Service providers, der jobber vi som sagt med Teams, Zoom og Google Meet. Og i de årene siden 2017 har Logitech skjønt alvor og engasjerte seg i bærekraft. Blant annet skal du se nå at Meetup 2 har 62% next to life used plastics inni seg. Det er plast som har blitt forbrukt av forbrukerne, kastet. Logitech har fått tak i det plast, formet det inntil det vi trenger å bygge Meetup 2. Det er kjempefint. Det er en carbon-neutral produkt. Logitech er en carbon-neutral bedrift. Så det er ingen carbon-avtrykk når man kjøper det produktet. Vi solgte over 1 million av det forrige Meetup, så håper vi at nå vi kan begynne å lage en betydelig forskjell i forhold til måten vi er bærekraftig på dette produktet her. FSC Certified Packaging. Det er kun kompostbart paketering, papp-paketering vi bruker med Meetup 2. En stor fremskritt fra det vi opplevde mange år siden. Og nå er jeg veldig glad for å ha med i min arbeidsgiver og kunne gå ut med og levere og hjelpe og støtte bedrifter, spesielt i Norge, til å ha carbon-neutral og en bedre vei fremover på bærekraft. Ja, det tror jeg er kjempeviktig for alle mann alle. Ja. Der har jeg blitt ferdig med presentasjonen. Ja. Så klikker jeg til takk for meg i flere språk. Ja. Og der tar du ordet igjen. Dette er jo helt superbarlig. Jeg vet jo allerede om et par møter hos oss som man kanskje skal ha en liten oppgradering. For at vi har jo en del av disse her gamle meetupene også. Så nei, det er helt supert å se jo så mye dere har klart å pakketere inn i denne nye, liksom. Det er en ganske markant oppgradering fra gamle Meetup. Ja, og vi har lansert Meetup 2
på det samme prisen. Vi lanserte Meetup 1 Ja. 7 år siden. Kroner noe annet enn det var 7 år siden. Det Det litt annerledes, men vi går med det samme segment, samme prisklasse. Så vi forventning har økt med mange skritt. Prisen selv på samme nivå. Fordi vi skal ta vare på det samme romstørrelse. Ja. Og samme muligheter da. Og den Meetup 2 jo allerede tilgjengelig. Så Den nå tilgjengelig. alt klart, egentlig. Vi hadde håpet at det skulle selge mange, og når vi startet, så bygget vi mange, og heldigvis hadde vi bygget nok. Ja. Så det tilgjengelig og klare å kjøre. Og prøve, oppleve og låne, eller prøveperiode, det alt kan støttes. Ja, og jeg vet jo at denne kommer til å få etterspørsel, for jeg vet hvor mange små møterom der ute det finnes. Ja. Det ikke alle som har alle møterommene ikke disse kjempestore fancy løsningene. Det veldig mange små huddle rooms. Altså. Det må det være enkelt. Ja, og det dette kunne den for. Sette opp på skjerm, underskjerm, på møbler, og alle mulighetene ligger der. Ja. Og en kabel inn i PC-en, så du ferdig. Det helt gull. Men jeg tror at tida vår ute. Jeg ser vi har brukt ganske mye tid allerede. Så dersom du ønsker å vite mer, så gjerne ta kontakt med meg, enten om du har noe spesifikt, eller ønsker bare ta en generell prat om møteromsløsninger. Ta kontakt med meg. Ja. Og tusen takk for at du kom, Barney. Veldig hyggelig av deg. Takk jeg kunne. Det kjempehyggelig en gang til. Veldig bra. Tusen takk. Fantastisk. Så tusen takk til alle dere som har sett på. Så håper jeg at vi ses igjen til neste webinar. Så ha det bra. Takk for nå.